Hei. Nå ligger jeg rett ut på senga, og det er fordi at det hadde jeg behov for. Jeg har flydd fra Flesland til Gardermoen, og så har jeg gått til Radisson Red Hotel. Nå skal jeg ned og spise en middag, fordi jeg er sulten. Gjør du det du har behov for? Jeg ser at det er veldig mange som ikke kan prioritere å kjenne etter. Det lønner seg ikke å kjenne etter, fordi det er umulig å gjennomføre det man egentlig trenger. Og det blir en dårlig sirkel. Det er så mye man må, bør og skal. Det er så mange gjøremål, så mange plikter. Og det er som å sitte fast i noe, fordi det må betales lån på hus, det må betales regninger, dyre regninger på strøm. Alt har blitt mye dyrere, mer stress har det blitt hos folk. Og enda mer vil de kompensere med å gjøre alt mulig for barna, disse foreldrene. Mens i skole og barnehage så blir det dårligere bemanning, sykehjemmen har dårligere bemanning. Det er viktig å lande og kjenne på hva er det som er viktig. Det er helse, det er tiden din. Det mest verdifulle du har, det er tiden din, livstiden din. Du har dette livet, så fyll det med det som du ønsker å ha behov for. Og helse, ja, det kan virke som en jungel, det kan virke helt håpløst. Og det er veldig mye som er håpløst der ute, fordi det henger sammen, dette med kropp og sinn, som noen har delt. Det er ikke sånn at man blir frisk av disse medisinene. Hvis dere tenker dere om, eller du, så er jo det sånn at de ønsker at du skal gå på disse medisinene hele livet. Og hva skjer da? Jo, det blir bivirkninger som fører til at du må ha enda mer medisiner. Og det ødelegger tarmhelsen, som igjen ødelegger psyken, og det går begge veier dette her, alle veier. Og jeg kan si det at vi trenger mening, vi trenger frihet, vi trenger å bruke tida vår i livet vårt på det som er det du ønsker å skape, bygge opp, eller bare holde på med det ideelle livet for deg. Og da er det noe med å tenke nytt. Da jeg fikk mitt andre barn, så fikk jeg en helsekollaps, eller immunforsvaret kollapsa, og det var antagelig på grunn av noen allergivaksiner. Og da ble jeg skeptisk på hva man sprøyter inn i kroppen, og disse bivirkningene på ting. Jeg hadde vært veldig bevisst på ikke bruke medisin før det også. Men nå skal jeg dra opp den hodeputa, skal dere se hva jeg har bak der. For jeg oppdaget da prinsippet med å rense. Så når du renser ut med noe naturlig, noe som er trygt, sånn som dette her, når jeg hørte om det produktet, skal vi se. Pure Body Extra, den er i nanostørrelse, du sprayer den inn i munnen din. Fire spray. Det er i kroppen i 5-6 timer og tar med seg som en magnet, giften. Det er mikroplast, det er all mulig gift som vi vet virker på dårlig på kroppen, for eksempel hjernen din, det er knyttet til demens og så videre. Så det er så viktig å rense ut, og dette med å rense ut, det hjalp meg den gangen. Den gangen så brukte jeg litt hardere midler, men i dag så er det altså dette som er så, det er med vannmolekyler, det smaker vann. Og så har vi denne geniale, grønne, også med zeolitt. Zeolitt er naturlig mineral som blir dannet av vulkanmasse som møter sjøvann. Og Pure Body, den er med litt større molekyler, sånn at den er perfekt til å ta og rense tarmen din, den viktigste kanalen du har i kroppen din, fordøyelseskanalen. Og da, når du renser den, og så har du det fulviken, som er helt fantastisk, som rett og slett jobber med tarmen din på en sånn måte at du kan få en frisk tarm.
Men for all del, når du renser, så det handler jo også om å rense opp i hva du tar inn. Vi vet jo at det er visse ting som ikke er bra. Det er ikke bra med sukker, for det skaper betennelsestilstand i kroppen. Er du avhengig av det, så kvitt deg med avhengigheten. Det er ikke bra med disse karbohydratene. Det blir jo disse dårlige karbohydratene, altså boller og brød og alt dette. Det går an å bruke noe annet, altså grønnsaker og kylling eller fugl og fisk og kjøtt da. Sant? Disse tingene. Og så har vi også urter, det er D-vitamin, det er glukokontroll i forhold til dette med sukker, og det er Green Energy som er med i flere renseprotokoller, også i forhold til disse injeksjonene som mange har tatt, som vi hører er en del bivirkninger på, så det anbefales veldig hvis man har tatt de injeksjonene som ble foretatt fra 2021, var det vel, det begynte med. Så er det også der, dette har jeg med meg, for jeg skal til Miami i morgen tidlig, så jeg har flere produkter, det er også et fiberprodukt, og det er noen flere sånne urteglass, men jeg tar med den, for det er som en boost, en ekte boost. Jeg sluttet med kaffe på dette, jeg sluttet med alt sånn her ultraprosessert, for jeg hadde ikke lyst på det, jeg mistet helt lysten. Jeg har gått ned en del kilo på dette, fordi at det er sånn at kroppen er veldig intelligent, og den kapsler inn gifta i fett, og derfor også er det vanskelig å kvitte seg med det, men det slipper plutselig når du har gått på dette. Så bruk dette i stedet for sånt som gir bivirkninger. Dette her, det virker, det renser, og det bygger opp da. Så ja, jeg håper jeg ikke har levestilt. Er det? Nei. Jo. Ok. Det skal liksom ikke være perfekt, eller? Mange sliter med perfeksjonisme, fordi at du kan si sånn jeg ser på det, perfeksjonisme, det, da blir det ubalansert, for at perfeksjonisme, det er det du skal ha hvis du skal være nøyaktig. Åh, jeg kan reise meg opp. Være nøyaktig. Og ja, si en kunstner som skal gjøre noen detaljer, en gullsmed som skal gjøre noen detaljer, selvfølgelig så er det perfeksjonistisk da, det er kjempebra egenskap å ha da. Men når du er ferdig og skal pause, så er det en stor fordel om du klarer å være det motsatte. Og det er ikke da fokusert på det lille detaljene, men det er det utvidet, det kreative. Det er det å kunne være leken og fri og spontan. Så når vi fyller ut disse polaritetene gjennom å ha det i kjernen av oss selv, da er vi frie. For dette med frihet, det trenger vi, det å være frie. Så vurder, eller ikke vurder, observer, registrer. Hva er det som du setter pris på? Hvordan ønsker du å ha det? Våg å drømme om det. For du kan gå ut av rotteresa. Det er faktisk mulig å tjene penger. Penger trenger vi. Penger er energi. På andre måter enn å selge tiden din time for time. Det er mulig. For eksempel å være med som en affiliate, som det heter. Mange har hørt om det, men en affiliate i dette selskapet her, som er et familieselskap som selger ren helse, renselse og renhet, klarhet å bygge opp. Og det å dele den informasjonen, det å hjelpe andre også med å dele det, det blir du rikt belønnet for. Det er det beste systemet, det beste selskapet jeg har sett gjennom alle mine år, fra jeg skjønte at dette er vi menneskenes måte på å ta tilbake makten og kontrollen og friheten i vårt liv, og gjøre det på en bedre måte enn å gi bort all tiden vår til noen arbeidsgiver eller sånn. Og da kan du fylle tiden din med det du ønsker. Og du er velkommen med i mitt team. Du vil da få coaching, være med i coachinggrupper, på ikke bare en del av deg, ikke bare denne businessen, men på hele deg som menneske selvfølgelig. Så ta kontakt, og om ikke du bruker disse produktene, så skal du få en link eller en rabattkode av meg, for det, du kan begynne med denne zeolitten. Det deler jeg også her i denne videoen. Velkommen, og dette er nok noe som kan forandre livet ditt for alltid. Dette er noe som har forandret mitt liv,
Dette er noe som har gjort meg fri, og jeg drar til Miami i morgen og videre på et cruise, nettopp sammen med Touchon. Ha det!